om en kjole. For jeg har sett at du har fått en ny kjole. Tilbake til 15A. Og tilbake til side 1. Og jeg har mer å si. For den kjolen som du har fått, den liker jeg kjempegodt. Den liker jeg altså. Bla om. Jeg synes du var så heldig. For du ble så søt i den kjolen altså. Det var en skikkelig spesiell kjole du har fått deg. Gå til kategorien. Bla om. Nei, unnskyld. Beskrivelse. Og den kjolen her. Den likte jeg kjempegodt, altså. Farge. Fordi at den hadde en nydelig rosa farge.